I anledning at Fiskebasaren er 20 år, så har vi fått besøk av Zone of Happiness, som har 2 konserter for oss her I dag. Congratulations, celebration, I wanna walk it all happy as can be. Congratulations, celebration, I wanna walk it all happy as can be. Look at me, leave a calling, like with my friend. Og vi som står bak dette, det er et fellesskap, det er fiskesalg, det er Nielsen, og det er fiskeeksperten Reinersen. Og det var de samme 3 firmaene som startet her for 20 år siden. Vi hadde første åpningsdag den 5. Og så hadde vi den offisielle åpningen den 9.12. Men da var det ordentlig kaldt her på brygga. Så I dag er det høstvær de luxe. Så bare kos dere og få smaksfulle. Det er gratis fiskesuppe og kaffe, gløgg, pepperkaker og innganger. Og så har alle firmaene litt forskjellige andre smaksfulle, så gå rundt og kikk og smak litt og kos dere. Say
through it right on. Part of the sea. For your way, my friend. My dreams came vært her på Fiskebrygga i dag, og da har jeg lyst til å overrekke din gavesjekk fra oss 3 firmaer som holder til her, fra Nilsen, Fiskesalg og Reinersen. Og stå på videre. Vel fortjent. Takk skal du ha. Jeg sier hjertelig tusen takk til alle dere som bidrar til å holde Fiskebrygga i gang, og alle dere som driver og holder på i byen. Jeg vil si hjertelig tusen takk, og ha en kjempegod dag videre, folkens. Jeg sier peace and love. Takk! Men det ønsker, jeg sier så lenge om mulig så ønsker jeg å være med. Så jeg synes det er stort å få lov til å være med. Det var en stor overraskelse på å komme inn forbi døra. De var så hjelpsomme og så hyggelig og hele tiden. Ja, det var godt. Det var godt. Ja, men det skal jeg være, og det skal jeg bringe videre. Ja, jeg gjør det. Mange tusen takk.